hovedfokus er sunn hud. Jeg starter dagen med rens, skrubb og pads. Det det vi her i Zetto kaller for getting skin ready. Det finnes en studie som viser til veldig gode resultater ved å nettopp bruke dette programmet. Blant annet så har 41% av pasientene reduksjon i talg i løpet av 4 uker. 31% fikk reduksjon i porestørrelsen, og 46% fikk en forbedret hudtekstur.